noen gang lurt på hvordan livet har tilpasset seg til ekstreme miljøer? Her heter Bjarte Ormelund, og her forsker vi i Institutt for kjemi her ved Universitetet i Tromsø, Norges arktiske universitet. Og her forsker vi på hvordan enzymer har tilpasset seg til ekstreme miljøer, sånn som kulde. For de menneskene, vi kan jo kle på oss når det blir kaldt, med gode varme lappfrakker. Men bakterier i havet, de har ingen klær de kan kle på seg, og klarer ikke å produsere nok varme selv til å holde seg varm. Så deres enzymer, de må beholde sin funksjon selv når det er isekaldt ute. Her, det er krystallen. For å skjønne hvordan livet har tilpasset seg til ekstreme miljøer på X, på atomnivå, så bruker vi krystaller som et verktøy. Dette er et sandkrystall. Men enzymer som jeg jobber med, de lager også krystaller. Bare at de er en million ganger mindre. Så når jeg skal se på dem, så må jeg finne frem mikroskopet og lete dem opp. Og når jeg har funnet en krystall, så kan jeg plukke den opp, fortsatt under mikroskopet, med bitte små verktøy, og så kan jeg bære dem med meg til røntgenmaskinen vår. Og vi har en kjempestor røntgenmaskin som lager kjempekraftig røntgenstråling. Hvis du hadde puttet fingeren din inn i den, så hadde du fått et brannsår. Nå skal jeg ta dere med videre inn på røntgenlabben. Og her ser vi, her er det farelampe, så her må vi være litt forsiktig. Men i dag er røntgenmaskinen av, så det går helt fint. Så dere husker at dette var en saltkrystall, og mine krystaller er veldig, veldig mye mindre. Men jeg kan allikevel teste dem på bittesmå pinner. Og så kan jeg putte dem inn i røntgenmaskinen her. Og så vil vi se at røntgenstrålen kan komme ut her. Og røntgenstrålen vil spre seg når den går gjennom krystallene mine. Og det kan den detektoren her plukke opp. Og basert på det, så kan vi finne den tredimensionale strukturen til enzymene og forklare på atomnivå hvordan de har blitt tilpasset til ekstreme miljøer. Det var det jeg forsket på. Tusen takk for meg. Ha en fin dag.